har. Jeg tror jeg var med på å gjøre Hank von Helvete fra å være sånn undergrunns turbonegerkjendis til å stille opp i se og høre uten naken med kona si og barnet sitt og si her koser vi oss på kløfta, liksom. Hva vet du om meg, ja? Så har du spurt, ja. Det et av mine problemer. Jeg har ingen. Hva viser det? Ritt. Ja, denne gangen var det ikke så lett, for jeg jonglerte. What are you waiting for? Fading in, fading out, on the edge of God.